Hei og velkommen tilbake til dette seminaret som jeg har for deg. Og mitt navn det Tore Johannessen. Og dette seminaret det handler om, om dette med full gjenopprettelse. Og jeg tror på at når Jesus kom, så kom han fordi han ønsket å gjenopprette oss om sjel og legeme. Og jeg tror på at han kom for å gjenopprette oss, ikke bare for at vi skulle få en billett til himmelen, men han gjenopprettes også vår sjel og også vår kropp. Han ønsket at vi også skulle oppleve frihet også i vår sjel og i vår kropp. Og på siden her sånn, så har jeg banner på en måte, eller et bilde, der det står at «The Lord is my shepherd, I shall not be in want», og videre i Salmer 23 så står det at han gjenoppretter min sjel, eller han «He restores my soul», står det på engelsk. Så det det som jeg egentlig, mye av dette seminaret går ut på egentlig. Han gjenoppretter min sjel. Han gjenoppretter deg, han ønsker å gjenopprette deg, både om sjel og legeme. Og om du sliter psykisk, om du sliter med depresjoner. Og jeg har vært borte i en del mennesker, spesielt i Norge, som sliter med det, som sliter med depresjoner, som ønsker å komme til himmelen så raskt som mulig. Det er ikke bra, for Gud har gitt oss et liv her nede. Men jeg tror religiøsitet og loviskhet har ødelagt veldig, veldig, veldig mye i Norge. Og det derfor jeg har dette seminaret. Og så finn dette, hvis du ikke har fått med deg andre deler av denne undervisningen, av dette seminaret, så gå til bibelundervisning.com og få med deg denne serien som jeg har. For jeg vet at den er veldig, veldig viktig for deg. Så få med deg denne serien, og meld deg på dette seminaret, og finn ut mer informasjon der, og der finnes også flere deler der. Men før jeg starter med det tema som jeg skal ha i dag, som er et veldig spennende tema, og jeg faktisk har hatt tekniske problemer her i dag, og du vil ikke merke det, men jeg har hatt en del tekniske problemer, men jeg tror dette stedet som jeg skal være til å si for deg i dag er veldig viktig, og jeg tror at dette kommer til å bli veldig, veldig bra i dag, det som jeg kommer til å si for deg i dag, for det har jeg allerede sagt det flere ganger allerede. Så vi setter i gang en liten sånn intro, og så kommer jeg tilbake igjen med å ha en undervisning for deg i dag. Det er ikke dårlige nyhetene, det er ikke de triste nyhetene og så videre, men det er de gode nyhetene jeg ønsker å fortelle om. Og en del har fremstilt denne boka som dårlige nyheter. Men jeg bygger det opp igjen. Fikk å ha opp dine tanker, slik at du ser sannheten. Og gi deg noen sannheter som gjør at du kan bli fri. Temaet mitt i dag, for det som jeg skal komme til å snakke om i dag, er dette her at vi trenger å finne ut hvem vi er, ikke hvem vi ikke er. Jeg var syk i en del år, og jeg drev og feilsøkte hele tiden på hva som jeg gjorde feil. Hvorfor jeg ikke ble helbredet. Og jeg feilsøkte, og jeg tenkte at det kanskje var syndere som jeg gjorde, og det var ting som jeg gjorde feil. Så jeg søkte hele tiden etter feil i min sjel, egentlig. Feil med meg selv. Jeg var sånn selvsøkende og prøvde å finne feil med meg selv. Da. Hvis jeg bare klarte å finne de feilene, så ville jeg kanskje bli helbredet, så ville Gud helbrede meg. Og jeg trodde at jeg måtte kanskje nå opp til en viss standard av tro, og standard av hellighet, og standard av rettferdighet. Og hvis jeg bare klarte å nå det opp til en viss standard, så ville legen komme. Da ville jeg bli helbredet både i min sjel og min... Da ville gleden komme, og da ville jeg bli en glad kristen, og da ville friheten komme og gjennombruddet komme som kristen. Og da ville jeg også bli helbredet. Det var min tankegang, egentlig. Og jeg prøvde egentlig å finne ut av hvem jeg ikke var, hele tiden. Jeg var veldig fokusert på det negative, og hvem jeg ikke var. Og i dag så ønsker jeg å fortelle deg hvem du er, mer og mer. At du skal oppdage enda mer hvem du i sannhet er. Og når jeg kommer inn på dette her, og snakker om dette med identitet, så er det en del som kanskje også misforstår meg litt. Jeg har vært borte i det at noen har misforstått meg litt. Og noen tenker at da kan jeg egentlig bare velge, når det kommer til dette med identitet og natur, så kan jeg på en måte bare liksom velge hvem jeg skal være. Da kan jeg liksom bare velge min personlighet, eller velge min natur på en måte, hvordan det skal være. Når jeg har vært innom dette temaet, så av en eller annen grunn så har det noen som tenker det.
Men det er ikke det jeg snakker om. At du kan på en måte velge hvem du skal være. Jeg snakker om å finne tilbake til hvem du er. Du trenger å finne tilbake til hvem du i sannhet virkelig er. Og det handler ikke om å prøve å bli noe du ikke er. Og det er det vi noen ganger vi prøver på. Vi prøver å bli noe vi ikke er. Kanskje vi prøver å pynte på oss selv på en måte litt annet. Du vet at jeg har et bilde her som på veggen her borte. Og jeg vet ikke, det er ikke noe veldig fint bilde, men og vi har en del malerier, for eksempel. Munch-malerier. Vi kan ta Munch, for eksempel. Han er en kjent maler. Eller var en kjent maler. Og han lagde en del bilder. Og noen kan kanskje tenke at han lagde ikke et sånn helt perfekt bilde. Så jeg må rette litt på hva Munch gjorde når han lagde dette bildet. Når han lagde Skriket, for eksempel. Jeg må gå og rette litt på det. Gjøre det litt finere. Så vi ikke skriker så mye, eller kanskje skriker mer, eller noe sånt. Og det er kanskje det vi gjør av og til. Vi prøver å rette på oss selv. Vi tenker at vi er et slikt bilde, at vi må prøve å rette på, fikse på oss selv på en måte. Men det vi trenger å gjøre er å finne tilbake til originalen. Vi trenger å komme tilbake til å finne originalen. Vi trenger å finne originalen. Og det er det handler om, å finne ut hvem vi er. Vi må finne ut hva originalen er. Og det gjør vi ved å studere hvem Gud er. Vi trenger å finne tilbake til hvem Gud er, og hvordan han har skapt oss. Og jeg skal gi deg noen nøkler her i dag. Og vi trenger å vite hva denne boka forteller om oss. Og egentlig så er det veldig enkelt. Vet du, når jeg begynner å snakke om identitet, så er det mange som tenker at ja, hva er det han snakker om egentlig? Det var noen som, til og med i går så hadde jeg en liten samtale, og en person som var for så vidt åpen, og var ikke negativt på en måte, men han velkommen sa liksom, hva mener du nå? Når jeg snakker om dette med identitet, hva mener du nå? Og jeg oppdaget at vedkommende ikke fant ut helt av dette her. Han var forblindet på mange måter av det jeg vil kalle for religion og religiøsitet på mange måter. Og jeg var forblindet for meg i mange år av det. Jeg forsto ikke helt hvem jeg var. Og jeg prøvde å finne ut av det. Og jeg prøvde på en måte å fikse på meg selv. Men jeg fant ikke ut av det. Jeg fant ikke ut hvem jeg virkelig var. Og jeg hadde et feil bilde av Gud også, og det gjorde at jeg hadde et feil bilde av meg selv. Jeg trodde at Gud var ute etter meg for å finne feil med meg. Jeg trodde at jeg var litt schizofren på en måte. Ikke at jeg var det, men noen ganger så forkynner vi kristne at vi har en ondskapning og en godskapning på innsiden av oss. At vi har kjødet ånden som bor på innsiden av oss. At vi har en splittet personlighet på en måte. Og hvis du har en splittet personlighet, så er du schizofren egentlig. Så er det noen ganger som det som vi forkynner. Kom til, bli kristen og bli schizofren. Få en god skapning i tillegg til din onde. Og det er ikke gode nyheter. Og hvis du tenker det, så vil du ikke klare å finne tilbake igjen til originalen. Du trenger å finne tilbake igjen til originalen. Og hvem du er. Og Gud, han ønsker ikke å fikse på deg, men han ønsker å gjenopprette deg til det sanne bildet som du er skapt til å være. Men ofte så har tradisjon, så har religiøsitet, kanskje forblindet våre øyne, de har kanskje prøvd å overbevise oss om hvem vi ikke er. Noen ganger så har religiøsitet og loviskhet overbevist om hvem vi ikke er. Fortalt oss hvem vi ikke er. Men det handler om å finne tilbake til den vi er. Ikke bli noe vi er, prøve å bli noe vi ikke er ennå. Og vi alle trenger vår skaper for å finne tilbake til hvem vi virkelig er. Så i Kolosserbrevet 3:10 så står det at, jeg leser fra en engelsk oversettelse her, sånn fra ASV eller ASV på engelsk. Og der står det, and have put on the new man that is being renewed unto knowledge after the image of him that created him. Så det snakkes, først det snakkes det om at vi har tatt på oss det nye mennesket. Igjen så er det snakk om at vi har blitt en ny skapning.
Og vi har allerede tatt på oss. Og noen oversettelser sier at vi må ta på oss, men egentlig her sånn så står det vi har and have put on. Vi har tatt på allerede det nye mennesket som blir fornyet til kunnskapen etter det bildet av ham som skapte det. Altså vi trenger å få fornyet kunnskap av det bildet som vi er skapt i. Vi trenger å få ny kunnskap om den nye mennesket som vi har, den nye naturen som vi allerede har fått. Og når jeg snakker om natur, så snakker jeg mer om det som vi har fått når vi ble en ny skapning. Her sånn så tror jeg ikke snakker så mye om identitet, men jeg snakker mer om den nye skapningen som vi fikk da vi ble nye, eller da vi ble kristne, da Jesus døde på korset og stod opp igjen, og det gjorde at vi fikk et nytt legeme, fikk en ny skapning. Det gamle er borte, så alt har blitt nytt. Vi har blitt født på ny. Og vi trenger å få fornyet kunnskap om det bildet som vi er skapt i. Og det gjelder for så vidt vår identitet også. Jeg ønsker å ta med det også. Det er mulig at dette her er mer snakk om vår natur, men jeg tror også det handler om at vi må trenger å finne tilbake igjen til hvem er jeg? Hvem er i sannhet jeg? Den unike meg. Og det er viktig at vi finner det også. Men her sånn så også snakker det om å finne tilbake igjen til den naturen som vi egentlig er, som Gud har skapt oss til å ha, som vi allerede har egentlig i Kristus, som vi allerede har. Og du vet at når vi ble kristne i Galaterne 2:10, så står det at at jeg er korsfestet, eller jeg er allerede korsfestet med han. Jeg lever ikke lenger selv, men jeg lever sammen med han som elsket meg og ga sitt liv for meg. Så jeg har blitt ett med han. Jeg har blitt gift med han. Og det, i Bibelen også, i 1. Johannes 4, så snakker det om at slik som han er, slik Jesus er i denne verden, slik som Jesus er, slik er også vi i denne verden. Slik Jesus er, slik er vi i denne verden. Og det handler om å finne det. Det handler om å finne tilbake til det. Om hvem vi er. Hva det vil si at vi er lik ham. Og igjen så handler det ikke om at vi er lik ham, at vi på en måte alle skal bli en viss slags prototype på en måte. At vi alle skal bli Jesuser på en måte. At vår identitet er det samme. At vi alle er, hvis de synger bra, så synger alle akkurat på samme måten, og vi oppfører oss akkurat på samme måten, eller ikke sant, hvis de kan spille piano, så kan alle spille på samme måten, så skal alle spille på samme måten, at vi skal lage på en måte kopier av hverandre. Det er det selvfølgelig vi ikke snakker om. Du har en unik identitet. Men natur handler om hvem Jesus er. Om at vi har blitt lik Jesus i hans natur. Som hans natur, så har vi blitt lik ham. Og det handler om å finne ut av det. Og de to tingene også, natur og identitet, de går egentlig litt sammen. På den ene siden så har vi, på en måte, først så levde vi i mørkets rike. Og vi levde i synd. Og vi var syndere. Og syndere på en måte formet egentlig oss, vår identitet litt av den også. Det formet vår identitet på mange måter. Mens når vi har kommet inn og fått et nytt, og blitt rettferdige, fått en ny skapning, så vil det også forme litt av vår identitet. Men vår sanne identitet har alltid vært unik, slik som Gud har skapt oss. Men den kan ha formet disse to tingene, både den onde naturen som vi hadde før, eller den onde kjød, eller den gamle menneske, syndenaturen som vi hadde før, og den nye naturen, den rettferdige. De begge to kan påvirke den måten som vi oppfører oss på, og litt av vår identitet. Men det forandrer egentlig ikke på vår 100% unikhet. Bare for å si det slik. Så om du ikke forstår alt dette her, så er det ikke så farlig. Jeg bare tar det med som en liten sånn parentes. Men du trenger å få ny kunnskap om han som skapte deg. Og hans natur, hvem han har blitt. Og hans bilde blir mer og mer lik hans bilde. Slik som det opprinnelig var skapt. Og bare ta med det også, at det er ingen av oss som er skapt til synd. Du er ikke skapt i syndens bilde. Selv om du var av naturens synder før, så var det egentlig ikke det du var skapt for. Din identitet.
Du var ikke skapt for det egentlig. Men du er skapt for å leve i rettferdighet, til å være rettferdig, til å være hellig, til å være lik Gud egentlig. Du er skapt for det. Og det er derfor synd også har så negative konsekvenser på oss. Når vi gjør synd, så har det negative konsekvenser på oss. Og fordi det, vi er ikke skapt til å synde. Vi er ikke skapt til å være syndere, egentlig. Å ha den naturen er vi egentlig ikke skapt til. Og det er derfor så mye negativt skjer, fordi mange mennesker de følger den naturen, og har den naturen. Hvis det er en ny skapning, så har du ikke den naturen lenger, men det er fremdeles mennesker som går og følger den naturen. Da Gud skapte oss, så var alt perfekt. Det var overmåte godt. Og det er dette bildet som Gud igjen vil at du skal finne tilbake igjen til. Og det ble gjort mulig igjen på grunn av Jesus. Og han vant blant annet over syndens makt, så at vi kan bli formet og bli gjenopprettet til det sanne bildet av han som skapte oss. Det er sånn Kolossene snakker om. Jesus gjorde det mulig for oss så at vi kan finne tilbake igjen til det bildet som vi opprinnelig har skapt i å få hans natur, eller finne tilbake igjen til den naturen som allerede bor i oss, hans natur og den naturen som har tatt bolig i oss. Det var faktisk noen som påstod det en gang overfor meg at Gud ikke skapte mennesket perfekt. Men det er egentlig en veldig lite logisk tankegang, egentlig. At en perfekt Gud ikke skulle skape noe som var for perfekt. Når Gud skapte oss, så skapte han det perfekt, for Gud er en perfekt Gud. Og mange, men det er en del som tenker at ikke Adam og Eva var perfekte, fordi de hadde et fritt valg. Og det kan også virke faktisk, i Bibelen så kan det faktisk nesten virke som englene også hadde det, hadde et fritt valg. Men Adam og Eva hadde et fritt valg. Og mange tenker at fordi Gud ga oss et fritt valg, så var ikke mennesket perfekt. Men det frie valget er en del av Guds perfekthet, egentlig. Fordi, husk på dette her, Gud er kjærlighet. Og hvis Gud hadde tvunget deg og meg til å elske ham, så var ikke det kjærlighet. Hvis jeg hadde tvunget min kone til å elske meg, så ville ikke det vært kjærlighet. Så ville hun sannsynligvis ikke jeg elsket meg tilbake, hvis jeg tvingte henne til å, du må elske meg. Så ville hun sannsynligvis ikke ha valgt å elske meg tilbake. Jeg prøvde ikke å tvinge henne til å elske meg. Men hun tok det valget selv. Og det er kjærlighet. Min kone og jeg elsket hverandre, og vi sa at vi elsket hverandre når vi giftet oss. Og vi tok det valget. Og det gjør oss ikke uperfekte. At vi har et fritt valg gjør oss ikke uperfekte. Det er en del av Guds natur, på en måte. Det er en del av den vi er. Det er en del av vår identitet. Det er en del av oss. Det er en del av det å være menneske. Det er en del av det som Gud har skapt oss til å være. At vi har valg. Det er på den måten vi kan oppleve kjærlighet. Og det er det hele handler om. Det er det hele boka, denne boka handler om. Det handler om at Gud har kjærlighet. Det handler om Guds kjærlighet. Det er det alt egentlig handler om. Så hvordan kunne Gud skape noe som var uperfekt? Gud skapte ikke oss uperfekt. Ved at han ga oss et fritt valg, så gjorde han ikke det. Men jeg tror at Adam og Eva var syndfrie frem til fallet. Og hvis ikke Adam og Eva hadde vært syndfrie før fallet, så ville de hatt skam og skyld også før fallet. Før de falt, så ville de også hatt skam og skyld. Og skam og skyld og fordømmelse var noe som kom inn etter fallet. Etter at synd kom inn i denne verden. Etter at Adam og Eva falt i synd, så kom fordømmelse, skyld og skam inn i denne verden. Før fallet så skjulte ikke mennesket seg. Det var ikke sånn at menneskene skjulte seg før. Men når de hadde gjort en synd, så gikk Adam og Eva, og de fant noen blader, og de skjulte seg. De skjulte seg for Gud. Og de følte på skam, og de følte på skyld. Og det skjedde etter fallet. Og det også beviser det at Adam og Eva var ikke syndere, egentlig, før fallet. Og det er egentlig litt av det samme med oss i dag. Vi er faktisk i den samme, vi har den samme naturen som det Adam og Eva hadde.
Vi har blitt rettferdige, vi er der som Adam og Eva egentlig var, på sett og vis, på andre sett. Vi lever fremdeles i en verden, men det evige livet, det starter ikke i himlen, det starter her og nå. Og vi lever fremdeles i en ond verden, og vi lever fremdeles der djevelen prøver å friste oss og prøver å narre oss til å ta feil valg og til å synde fremdeles. Som Adam og Eva så har vi fått fremdeles det valget om å synde. Men når vi nå synder, så har det ikke de samme konsekvensene som Adam og Eva hadde, at de da ble syndere. Fordi nå har Jesus kommet. Og hvis du nå tar et feil valg og synder, så har vi Jesus Kristus, vår talsmann, som taler vår sak innfor Faderen og så videre, som står i 1. Johannes. Om vi skulle synde, jeg snakker sier disse tingene for at jeg ikke skal synde, men om dere skulle synde, så har vi talsmannen, den hellige ånd og så videre, som med oss. Så når vi nå synder, så faller vi, så blir vi ikke plutselig syndere igjen. Og det den store forskjellen. Og i Romerne 5:19 så står det at for slik som de mange ble stilt frem som syndere ved den ene menneskes ulydighet, det vil si Adam, for på grunn av at Adam var ulydig fordi han tok et feil valg, så ble alle kalt syndere egentlig, så var det en tilstand av syndere. Så var det den tilstanden av synd, og det ble kalt syndere. Men videre så står det at slik skal også de mange bli stilt frem som rettferdige ved den enes lydighet, det vil si Jesus. Så på grunn av Jesus, på grunn av den enes lydighet, så har vi nå blitt rettferdige. Det er vår nye natur, det er vår nye stilling nå. Og slik som Jesus er, slik er vi nå i denne verden. Vi har blitt rettferdige. Så Jesus gjorde det også mulig for oss til å bli nye skapninger, det vil si få en ny identitet som ikke er synder, men rettferdig. Vi vil ikke bli nye skapninger en gang når vi kommer til himmelen, men vi er det allerede, som sagt. Og igjen handler det om å finne ut hva denne nye skapningen går ut på. Og svaret er, studer Guds ord. Og hvem Jesus er. Se på Jesus, se på hvem han er, og studer ut om hvem han er. Og du vil bli forvandlet til den du i sannhet er. Du vil bli forvandlet til det sanne bildet av hvem du er, som vi leste om i Kolosserbrevet. Du vil bli forandret til deg. Også i dine tanker og dine handlinger. Så din natur er allerede slik Jesus er, slik Jesus har. Men dine tanker trenger å bli forandret til det, til at du begynner å tenke på den måten. For du har blitt programmert på den ene siden til mens du levde i mørket, mens du fremdeles var, han snakker om det, Bibelen snakker om vredens barn, Paulus snakker om det også. En gang så levde det på denne verdens vis, og det var vredens barn og så videre, men nå er det kommet inn i et nytt rike, et lysets rike. Og vi er ikke der lenger. Og du trenger å fornye dine tanker rundt om hvem du har blitt. Og la meg bare gi deg et skrift her sånn nå. Og for fornyelsen av tankene, det handler om å bli kvitt den gamle programmeringen som vi har hatt før. Og forandre tankene til hva som nå er sant om oss, om hva som er vår natur nå. Det at vi nå er blitt hellige og rettferdige, og at vi allerede har åndens frukter. Og for å studere, jeg skal gi deg noen tips om hvordan du kan studere den nye naturen som du har, og hvem du er nå, den nye naturen som du har. For det første, les gjerne, det står i Bibelen, så står det at Gud er kjærlighet. Og i Galaterne så snakker de om at åndens frukter er kjærlighet, blant annet. Åndens frukt. Faktisk er det ikke frukter, det er åndens frukt. Frukt er kjærlighet. Og det står også at Gud er kjærlighet, og kjærligheten, den er der allerede, den bor allerede der på innsiden av deg, for du har blitt ett med Kristus, ikke sant? Så studer kjærligheten. Studer hva kjærlighet er. Les 1. Korinterbrev 13, og les hva kjærlighet er. Kjærligheten er tålmodig, den er velvillig, den holder ikke på det onde, den er vennlig, den søker ikke sitt eget, den er ikke egoistisk, og så videre. Studer om kjærligheten, og du vil studere den nye naturen, om hvem du i sannhet er. Studer hvem du er, ikke studer om hvem du ikke er, men studer om hvem du er. Det er greit å vite litt om hvem du ikke er også,
av og til. Og Galaterbrevet snakker litt om det. Og Paulus snakker litt om det. Og det skriftstedet som jeg skal lese for deg nå, det et skriftsted som jeg var redd for før, som jeg ikke likte å lese. Jeg likte ikke å lese dette skriftstedet før. Jeg unngikk dette skriftstedet så mye som jeg kunne. Fordi jeg følte meg fordømt når jeg leste det. For jeg tenkte at noen ganger så kan jeg være i kjødet, og noen ganger så kan jeg være i ånden. Og hvis det i kjødet, så står det egentlig her at jeg skal ikke arve Guds rike. Og det skriftstedet, det skremte meg, det at jeg ikke kunne være i, at jeg ikke var i Guds rike. Det skremte meg ganske mye. Men jeg skal prøve å forklare deg det her sånn nå. For det som det står her om kjødets gjerninger, det ikke hvem du lenger. Det det jeg prøver å forklare deg nå. Det hvem du ikke er. Det hvem du ikke nå er. Og det noen som tenker at det står i Bibelen at den som tilhører Kristus må korsfeste kjødet. Med dens lidenskap og lyster. Det noen som leser Galaterne slik. Den som tilhører Kristus må korsfeste kjødet. Han må slutte å gjøre det med kjødets gjerninger. Og når du 100% ikke gjør dem lenger og ikke faller i noen av dem, da, på en måte, da lever du i ånden. Men det faktisk ikke slik. Når Galaterbrevet, eller Paulus her sånn i Galaterbrevet, snakker om kjødets gjerninger, så snakker han egentlig om de tingene som vi gjorde før, som egentlig ikke er en del av oss lenger, men som er en del av kjødet, eller den onde natur, og så videre, når man lever i kjødet. Men du har korsfestet, som en kristen, så har du korsfestet kjødet. Du har korsfestet de negative tingene som vi skal se på akkurat nå. De tingene har du korsfestet allerede. Du har dør til den. Det ikke en del lenger av din del av din natur. Og det det som viktig å få tak i. Det ikke en del av lenger av din natur. Så når du leser disse her sånn, så det gode nyheter. Når du leser disse versene nå, så det gode nyheter for deg. Så se på dem som gode nyheter. Si halleluja til dette her. Det ikke sånn når du snakker om de negative tingene, så kan du også si halleluja, fordi det ikke sant om deg lenger. Så la oss lese det. Galaterne 5, 19-24. Kjødets gjerninger, som ikke deg, åpenbare. Det ekteskapsbrudd, hor, urenhet, skamløs, utukt, avgudsdyrkelse, trolldom, hat, strid, stridigheter, sjalusi, vrede, selvhevdelse, splittelser, partier, misunnelse, mord, rukkenskap, umoralsk festing og andre slike gjerninger. Om disse gjerningene sier dere nå på forhånd, slik som jeg også sa til dere tidligere, at de som gjør slik skal ikke arve Guds rike. Mens åndens frukt er kjærlighet, og det her er hvem du er. Nå har det snakket om ting som ikke du er. Som ikke din natur. Men åndens frukt, og du i ånden. Og åndens frukt er dette her. Det kjærlighet. Åndens frukt er kjærlighet. Det glede, det fred, det tålmodighet, vennlighet, godhet, trofasthet. På denne oversetten står det saktmodighet og selvtukt. De to siste ordene her sånn, er kanskje ikke ord som brukt så mye, men det betyr, saktmodighet betyr egentlig mer sånn ydmykhet, egentlig, at man ydmyk. Og selvtukt betyr egentlig selvkontroll. Det det samme som selvkontroll. Det ikke at du skal prøve å tukte deg selv, på en måte slå deg selv, eller gå i kloster, eller gjøre et eller annet mot deg selv, på en måte. Men det handler om, rett og slett så er det, det handler rett og slett om selvkontroll. I et annet sted, så i Timoteus, så Paulus snakker og sier til Timoteus at Gud har gitt oss en motløshet, en sånn, men kraft, kjærlighet og sindighet sånn. Og sindighet sånn går egentlig litt ut på det samme, så det betyr selvkontrollheten sånn, eller at man har sindighet. Så jeg skal bare ta med det. At selvtukt handler ikke om at du skal tukte deg selv på en eller annen måte, men det handler rett og slett om selvkontroll. Og så står det videre i 24 at og de som tilhører Kristus, hva har de gjort? Jo, de har, det står ikke at de vil eller skal eller må, men det står har korsfestet kjødet med dens lidenskap og lyster. Hvis du tilhører Kristus, så har du allerede korsfestet de negative tingene, den negative naturen og så videre, kjødet og så videre, har du korsfestet allerede. Det ikke en del av deg, det ikke hvem du
Så ikke styr slutt med å studere, styr slutt med å prøve å bli kvitt det, for det ikke en del av deg lenger. Men begynn å bli det som du egentlig finn ut av hvem du egentlig Du det som åndens frukter Du har, du har selvkontroll, du ydmyk, du har ydmykhet allerede, du trofasthet, du har vennlighet, du har godhet, du tålmodig, du har fred, du har glede, du har kjærligheten der, den der allerede. Det der allerede, det en del av din natur, det en del av deg allerede. Så lev ved det. Ikke lev i de gamle tingene lenger, for det ikke en del av deg lenger. Ja, det Paulus, studer Paulus litt, så ser du det. Det ikke en del av deg lenger. Disse tingene ikke, de negative tingene ikke en del av deg lenger. Du har blitt en ny skapning, du har blitt du har fått en ny ånd, du har fått en ny skapning, du har blitt en ny skapning. Det gamle er borte, så alt blitt nytt. Og vi trenger å studere de tingene, vi trenger å studere åndens frukter og kjærlighet for å finne ut tilbake til hvem vi i sannhet av natur. Og det vil fornye oss. Om vi fornyer våre tanker i Romerne 12, så snakker om det, å bli ikke dannet lik denne verden, ikke tenk som denne verden, men bli forvandlet ved at fornyelsen av deres sinn, så dere kan prøve hva som det gode og det velbehagelige, fullkomne Guds vilje. Så du trenger å forny dine sinn om dette her. At du ikke disse, du ikke de negative tingene som det står her i Galaterne 5. Så ikke gjør dem. Slutt med å gjøre dem, rett og slett. Det det som oppfordringen. Slutt med å gjøre dem. Dere lever jo i ånden. Dere tilhører Kristus. Og dere har korsfestet kjødet, så ikke lev i dem. Ikke gjør det lenger. Forny dine tanker om hvem du Forny dine tanker at du har kjærlighet, du har glede, du har fred. Du trenger ikke å gjøre alle disse andre tingene. Du trenger ikke å gjøre hor og skamløs uttrykk til avgudsdyrkelse, trolldom, hat. Være sint på andre mennesker og så videre, sinne, selvhevdelse, være stolt, det ikke en del av din karakter, det ikke en del av din identitet lenger, det ikke en del av din natur lenger. Det ikke din natur lenger. Din natur åndens frukter, og du må fornye dine tanker rundt det. Og da vil du også vite hva som Guds vilje. Når du fornyer dine tanker om hvem du så vil du mer forstå hva som Guds vilje. Og noen ganger så har vi ikke fornyet våre tanker, og det ikke alltid vi ser at ting som vi gjør galt. Selv etter at du har blitt kristen, så det kanskje ting som du gjør som galt. Du kan være stolt, du kan være til og med være religiøs på en måte, eller på en måte du kan bli stolt av at du kanskje leser Bibelen. Og du ser ned på andre uten at du ser det, og det en synd. Men hvis du forstår hvem du hvis du studerer hvem du så vil du begynne å se hva som Guds vilje om deg. Hva som Guds vilje for din fremtid, og hva som Guds vilje for deg. Så husk på hvem du Det er det Paulus også minner Korinterbrevet på. Hvis du studerer Korinterbrevet, så vil du se det, at det han snakker veldig mye om det. Om at husk på det, hvem dere. Dere ikke lenger syndere. Dere hellige, dere rettferdige. Så bruk kroppene deres til rettferdighet. Still lemmene deres fram, i Romerne så står det at still lemmene deres fram som redskap for rettferdighet, ikke urettferdighet lenger. For dere døde. Synden ikke lenger deres slave. Synden egentlig ikke et problem, egentlig. Det et problem i dine tanker, men det ikke et problem for deg egentlig lenger. Problemet her oppe. Du har ikke fornyet dine tanker. Du ser ikke hvem du Dere jo et tempel for den hellige ånd, sier Paulus. Du blitt ny, du blitt en ny skapning, sier Paulus i Korinterbrevet også. Korintermenigheten hadde store problemer med umoral, og så videre, spesielt på det seksuelle planet, så hadde de masse umoral. Og de skrøt av ting som til og med de som ikke var kristne var flau over. Og Paulus må minne dem på det. Husk på hvem dere Dere et tempel for den hellige ånd. Ikke gjør disse tingene, for det ikke dere. Dere hellige. Han skriver til de hellige i Korint, ikke sant? Dere hellige, dere rettferdige. Ikke gjør de tingene. Ikke still deres lemmer. Sånn. Ikke still dette tempelet til rådighet for urettferdighet. Husk at dere tilhører Gud. Til og med tempelet, dette legemet tilhører Gud, også Gud. Så ikke bruk det til urettferdighet. Forstå hvem du Finn tilbake til den du Ikke studer hvem du ikke men finn tilbake igjen til hvem du i sannhet.
Og helt til slutt også i dag, så bare ta med det også, at noen kan kanskje misforstå dette her litt med rettferdighet, at vi nå har blitt rettferdige og nye skapninger. Til å tenke at, ok, da kan jeg gå ut og synde så mye jeg vil. Eller at synd ikke eksisterer lenger etter at vi har blitt en ny skapning. Selvfølgelig så eksisterer synd i denne verden fremdeles. Og synd kan være et problem for oss når vi tror feil. Synd er egentlig ikke problemet. Synden har blitt gjort noe med. Synd har blitt gjort noe med allerede. Og synd er egentlig ikke problemet. Men det kan bli et problem for deg. Og det er her du må se også at synd er fremdeles levende i denne verden. Du kan se det veldig klart. Bare skru på nyhetene. Og se i ditt eget liv også at synden er levende fremdeles. Den prøver å påvirke deg. Men det er ikke din natur lenger. Og det er viktig å se. Det er ikke din natur lenger. Men du kan fremdeles bli påvirket av synd. Gjennom det du leser, gjennom media, gjennom det du ser på nettet, det du gjør. Du kan bli påvirket av synd på mange måter. Og du kan velge, som Adam og Eva gjorde, du kan velge å spise av det gale treet, eller du kan velge å ta et galt valg. Du kan fremdeles det valget om å ta et galt valg. Selv om det har blitt en ny skapning, selv om alt har blitt nytt, så har du fremdeles et valg. Og du kan fremdeles velge å gå feil. Du kan fremdeles velge å synde. Men i stor grad synder vi fordi vi ikke vet hvem vi er. Det er det som ofte er problemet. Vi har egentlig ikke et syndeproblem, men vi har et identitetsproblem. For hvis vi virkelig visste hvem vi var av naturen, så ville vi ikke synde. For den nye naturen som vi har på innsiden kan ikke synde, står det faktisk i 1. Johannes. Den nye naturen kan ikke synde. Så det er noe i deg som ikke ønsker og vil synde. Det er derfor du føler deg så ille når du synder, når du gjør en synd. For det henger ikke sammen med den du er. Det er ikke din identitet. Det er derfor du føles galt, og du har mye fordømmelse, du har skyld med masse skyld og så videre, som du kanskje ikke hadde før. Så mye før du ble en kristen. Og en av grunnene til det er rett og slett fordi du har fått en ny skapning. Du er en ny skapning. Og det passer ikke ihop lenger. Synd og deg passer ikke sammen lenger. Før så var det, når du levde i mørket, så kunne du gjøre hva du ville, men du hang på en måte litt mer sammen når du var en synder. Men nå som du har blitt rettferdig, denner med at den nye naturen er mennesker og gjør det som er rettferdig. Og når du ikke gjør det som er rettferdig, når du gjør noe som ikke er bra, så vil du gjenkjenne deg ganske fort. Og du vil føle ille. Og det er faktisk et godt tegn på at du har en ny skapning. Det er den nye skapningen som er der. Men vi skal ikke leve i en slags fornektelse av synd heller. Og det snakker jeg ikke om i denne undervisningen, at vi skal fornekte synd. Jeg skal snakke mer om synd etter hvert i denne undervisningen. Og så skal jeg snakke mer om synd. Så jeg skal komme tilbake til hva synd er, og så videre. Så jeg er ikke en som sier at synd ikke eksisterer, eller synd er ikke på en måte jeg ønsker bare å ordlegge meg rett og slett, for på en måte så er ikke synd et problem lenger. Det er mer en snakk om din identitet, og fornye dine tanker. Men du kan fremdeles slite med synd. Det er fremdeles mulig å slite med synd og syndevaner. Men det er fordi du ikke har sett hvem du er. Sett din sanne identitet. Og Gud fordømmer deg ikke. Om du fremdeles sliter med syndevaner, så er det ikke slik at Gud fordømmer deg, og har forkastet deg, og avviser deg. Det er ikke slik. Du er fremdeles en kristen. Du faller ikke ut og inn av frelsen. Du faller ikke ut og inn av kjødet og inn i ånden hver gang du gjør en synd, og så videre. Og neste del av denne undervisningen så skal jeg snakke om dette med kjødet. Og det her også har det vært mye forvirring. Jeg var veldig forvirret rundt dette her med kjødet. Selv når jeg leste Bibelen, og også spesielt når jeg leste Romerbrevet 8, så var jeg veldig forvirret. Hva er egentlig kjødet? Og jeg tror at av og til noen oversettelser av Bibelen, de som har oversatt Bibelen, også har vært litt forvirret av og til når de har lest det. Fordi de også har på en måte en slags, de har hatt noe av den teologien, noen av de som har oversatt Bibelen også, noen bibeloversettelser, har hatt det synet også, den tankegangen om at vi er halvt onde, halvt gode, at vi har et kjød, og vi har en ånd, og at de to står i strid med hverandre og så videre. Jeg skal forklare Galaterne også neste del. At det er to naturer på innsiden, at vi har to naturer på innsiden. De har den tankegangen. At det er kjødet og ånden. At de to er to forskjellige naturer.
Og forstå at dette er veldig viktig, og det er veldig viktig nøkkel I det jeg skal si for deg. Både et liv for gjenopprettelse, for ånd, sjel og legeme, så det faktisk veldig viktig å forstå hva kjødet og jeg skal forklare det, prøve å forklare det ganske godt I neste del av denne undervisningen og dette seminaret. Så få med deg det, få med deg neste del av denne undervisningen og dette seminaret. Så det var det jeg hadde for deg I dag. Så husk å komme tilbake igjen og få med deg resten av dette seminaret. Gud velsigne deg.